Da sier jeg god dag, god dag. Og det der, da er vi i en ny episode her, da. Siste episoden med analog, eller med breiband som nettverkssystem. Fra i morgen så har vi første episoden med fiber. Så seinere i dag så blir det testkjøring med direktesending fra YouTube. Da skal jeg finne et map som jeg kommer til å bare bruke som en testkjøring på livesending. Så de kommer her sånn rundt ett i dag. Men fra det til noe annet. Jeg snakka jo om at vi skulle begynne med å pløye, at jeg skulle begynne å pløye på et jord i går. Det er så å si ferdig. Men vi har hatt også besøk på gården. Og det var TDM. Det var han Terje som da driver TDM Edit. Han har vært og henta Ladaen. Og han har også vært og henta Lamborghinien vår. Og så har han satt igjen en traktor til oss, som vi kunne få prøve ut litt. Da han fikk høre at vi har begynt med å bruke vanlig plog. For den traktoren den var han litt nysgjerrig på om ville fungere som plog til pløying. Men så vi får ta en titt bort på jordet. Jeg har vært på disse nabofolka her, de lurte på om jeg ville komme over på en kaffekopp og en matbit når jeg holdt på å pløye i går kveld. Så ja. Fikk bare beskjed om å hoppe over gjerdet igjen da jeg kom. Ja, dere ser noe rødt noe som står oppi der, tenker jeg. Så da får vi gjøre oss ferdig her, da. Vi fikk låne denne lille, gode, gamle saken her. Så nå skal vi prøve. Nå så bruker jeg den plogen her på den. Og dette er en seksskjær. En femskjær. Det tror jeg nok er bedre på denne stakkaren her. For han er på grensa til å bli for lett. Så det er jo ikke så mye igjen her nå. Å pløye, det tar tid. Det tar veldig tid. Det eneste jeg savner med traktoren, det er at den har Det eneste jeg synes, som jeg savner på traktoren her, det er at den at den hadde hatt en annen lyd enn vanlig standard Fiat 180-lyden. Det hadde vært mye bedre. Jeg merka det på enkelte av disse jordene. At hvis de har vært pløyd feil eller vært gjort noe gærent med sånn sett, så merker man det med en gang når man kommer på med vanlig plog og ikke disse her konverterte harvene. Han søkker litt ned i bakken. Det har jeg lagt merke til. Så en kan vel egentlig si det sånn at jorda på FS er også jordene her er jo ganske realistiske òg, da. Vi veit jo åssen jordene blir når de skal pløye et jord som har vært pløyd litt rart. Da blir det noe rart med når du skal vende plogen og alt mulig sånt noe. Dere ser han er litt lett enn Nåsan.
Me la plugin. Men han går ikke og steiler sånn så steiler. Han er mer som en sånn, han går mer og gynger som en gyngestol gjør når den står og gynger fram og tilbake. Noen ganger så løfter han seg litt vel mye. Det gjør han, ja. Men da er det bare også bare å be, bare å ja, roe ned på det. Se nå. Ops. Nei, dette var visst en kundetraktor, sa han. Men er ikke det vi som er ved vikene? Så jeg veit ikke om den har kommet i staben. Dette er sånn, er en veldig god plav egentlig, sånn generelt sett, altså. Så, den har jeg faktisk glemt å legge ut. Det er kommende pakke med diverse ploger. Der er det blant annet en plau som er til frontmontering. Da har du flere typer du kan velge i og sånn, og samt til at du har en til frontmontasje. Og da begynner vi å snakke om noe seriøse ting, altså når du da kan bruke masse hår inni øra, veit dere, på grunn av moffete hørselvern, skulle jeg til å si. For traktoren her, den må du jo ha med hørselvern inni. Nei ja, headsetta mine er gamle, og da er vi ikke helt gode. Ja, nå trodde jeg at jeg gjorde Nei. Nå driver jeg og kjører fylla her. Og gjorde vi jo det helt raske. Slokka den, da. Sånn, da. Du må huske på vennen nå, da. Det dæljer plauen i bakken. Det er ikke snakk om å bare senke ned. Nei, jeg er bare Å ja, du skal ha med klass rett der. Det er gøy å være innpå her, da. Her ser vi faktisk traktorer og alt som kjører og ja. Hva driver han med nå? Ok. Hvor skjønte jeg ingenting hva som foregikk?
Jeg ser også på linjene her til autostyringa, eller til satellittstyringa, hvis det har vært noe rart som har vært her med pløy, hvis det er noe rart med jordet på grunn av noe greier. Ui, stopp! Da er det bare sånn, he, når du skal, for at da får ikke den til å stemme. Jeg har begynt å sette mer og mer pris på å sitte med sånn plog enn de plogene jeg sitter med tidligere, faktisk. Nei, vi har jo ånderen, den 50-20 turboen. Vi har den pløyetraktoren der. Har den stående sted på gården her. Så det er jo det er ikke noe stress. Da skulle vi komme igjen i morgen eller noe, snakket han til dem for. Og da skulle han ha med seg masse ting, sa han. Men jeg er faktisk ikke sikker på hva han har med når han kommer. Skulle bare vente og se, sånn. Fikk jo en forklaring da på hva som hadde skjedd, og hvorfor Lamboen hadde sto som han sto inn i hallen der, og Ladan var sto som han gjorde og sånn. Han ja. Kan i hvert fall si såpass at han har ikke vært seg selv etter at han var hos oss sist. For da ble han hentet. Så det har skjedd litt ting rundt han. Som ikke er bra. Så det var derfor alt det rare skjedde den gangen. Med at Lamboen dinglet går det sånn som han gjorde. Og plutselig så var han borte. Han hadde ikke stikket. Ja. Som vi frykta. Oi. Det er styring til å stille inn satellittstyringen når den har tvillinghjul.
Og det kommer av én ting. Det er av dere som da også har det samme. Jeg tror dere, det er mulig at dere ikke har tenkt over det selv, dere heller. Her ser dere arbeidsbredda som jeg bruker. Her har vi offsetten. Den er her. Den har gått opp et takt med. Og det kommer av, når dere ser nå på streken her, så ser dere, jeg har boggy, sant? Og da ser dere hvor da plogen er til enhver tid, i forhold til boggen. Og der har dere også den der breie stripa, til der også, det er mest mellomrom også på den linja. For den linja der, ytterkant av den linja, den skal igjen da treffe, som dere ser, under støttehjulet der. Og den linja her, nå ser dere hvordan den er stilt inn her. Og den linja her, det er da de tre i innerste, for de tre innerste. Og den her, den skal jo da treffe senteret også på traktoren, som dere ser. Og så skal den da være liksom, ja. Den rygger litt bakover. Og da ser dere altså hvordan den ligger. For da skal den streken her, den skal jo da ligge på innsida framhjulet og bakhjulet. Og den skal da treffe bakhjulet omtrent, sånn som dere ser her. Sånn cirka omtrent der hvor denne går nå, det er der den bør gå. Og det, da ja, faktisk... Det er det etter enda. Hei, sånn. For hvis da den streken her da ligger mellom sprekken på bakhjula, skyldig der, da har du fucka det til. Og det samme skjer også hvis da offsetten, det er den smale her, ligger da mer over hit eller mot midten på traktoren. Det går gærlig, altså. Da blir det vanskelig å kunne fullføre en jobb. Så det er mye sånn finjustering man må gjøre når man skal bruke sånt utstyr som, som må ha sånn offset og påsett, holdt jeg på sagt. Men dette er sånn, har veldig mye å si på også nå. Ja. Og da ser dere nå hvordan linjene følger her. Og det der som vi så nå, så drar han mer mindre med seg av jordet nå. Eller han pløyer også mer innpå der vi har pløyd før. Men det ser sånn ut bare faktisk. For dere ser jo at han ligger riktig, det ser dere også på støttehjulet. For nå ligger jo den bakerste her, den ligger da der hvor vi hadde sist da. Og så ligger det opp og foran. Og da er den innstilt riktig.
Men han skal ikke la seg lure av det vi så når vi kjører ned. Det er det som vi ser nå når vi skal kjøre ned igjen. Man kan fort la seg distrahere av at ja, men det er jo gærent, jo. Det gjorde jeg faktisk i starten. Se nå, nå er det litt annerledes igjen enn det var i stad. Og dette er et jorde som ikke er pløyd på den måten her, tenker jeg. For dere ser jo det på vinkelen hvordan jeg jobber, så ser dere jo det at hvordan linjene her er. Men så er det veldig greit hvis det er en traktor du bare skal bruke til pløying, ikke til noe annet. Så er dette nå bare en justering en gang. Eller hvis du, når du da så klart bruker, vel å merke, satellittstyring da. For eksempel, vi må kanskje snu. Eller var det feil? Jeg hadde snudd den. For da har dere jo, plogen den skal peke alltid mot den, breie, den åpningen som er størst på satellittstyringen. Og det er jo til høyre for deg. Sant? Men det blir jo noe annet når du da, mener jeg, nå skal jeg se, når vi da kommer opp. Snu rundt. Og da får du også det akkurat det samme. Men begynner du da så å få plogen på den smale sida? Da har du glemt deg bort et sted. Så det er en veldig fin tommelfingerregel å huske på når du driver og pløyer, hvis du ikke har driv å huske på, som jeg faktisk lærte meg ganske fort. Det var at plogen skal alltid være på din høyre side. Og når du da bruker satellittstyringen, så fikk de også bekreftet det, da han har, som vi ser her. Nå har jeg valgt å kjøre med linjene sånn at de er synlige hele tiden. Så ja. Nei, de folka der oppe, de var trivelige folk. De i det huset vi ser foran her, det hvite der. De kom jamme ruslande ned hit i går kveld og, mens jeg jobbet. De hadde lurte på om jeg hadde lyst til å komme inn på kveldsmat og... Nei, kveldsmann, så jeg har lyst til å komme inn på EFTAS og en kaffekopp og en kakling, da. Og det passet jo bra da jeg var så å si ferdig med pløyingen her. Og jeg trang jo litt hvile til dere kom inn i bildet igjen.
Os dois é. Det eneste som er når du bruker sånn type plau, det er det at ting tar lengre tid. Det tar lengre tid å frese over et jorde. Men med, kan vi si at det er sånn med sånn. Det er jo ikke ofte man trenger å pløye. Sånn, da er det bare kortenden igjen. Men, oi. Da lurer jeg litt. Åja. Sånn. Bra. Stopp, stopp. Åh, dette var ikke lett. Nå er det klart. Må være så forsiktig på gassen, vet dere. Ja, må nok ta vekk disse bjørkene her. Men det kan vi jo faktisk ta igjen på en regnværsdag. Da kan vi drive og surre litt med det greiene der.
Sånn. Her kom det fly. Der holdt vi på ryggen rett i buskeregget, gitt. Skal bare sjekke PC-en litt, Rana. Og så må man få rullet seg en røyk. Det er vel innenfor lov. Sier jeg på. Der, sånn. Da har vi den andre kortsida igjen. Ser jeg er en konvertert traktor. Jeg skjønner ikke hvorfor ble jeg så baktung nå? Hjelp! Ja. Det blir vel ikke pen den regninga. I svart og snau og kjører inne på fellesbrunnet. Jeg skulle jo tro de er russere, jo. Huff, de er jo gærne her inne. Det er ikke så lett når det er bratting. Her trenger vi nok ikke så mange opp- og nedturer sånn, for her er det ganske bra. Det er sant. Ja. Ah.
Da er vi, kommer ned nå, så er vi da ferdig da, her. Da er det egentlig bare å ta en, komme seg ned på gården, og så ja. Men går det an å gjøre det sånn? Jeg veit ikke. Vi kjører over gårdsveien her, vi. Ups. Må bare ta det litt å. Må ta det litt med ro. Nå skal vi se. Fotoboksen slipper vi å være redd for nå. Tenk at vi greide å dra på oss fartsbøter med C-toren 25-an. Det var jo bare helt merkelig. Dang, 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 flash! Bare, hei! Her kommer naboen. Wow. Oh, det gjenger litt i overdrivelsens navn, ja. Hva? Sånn. Denne skal vi ikke bruke. For det er det der hengegreia, men vi skal ha en harv på. Vi skal bruke denne. Men hvor er harva mi? Jeg tenkte vi skal ha den som vi skal bruke. Jeg har rydda litt, skjønner, som dere ser også, husker jeg ikke hvor jeg har. Nei, da får vi bare gjøre sånn, og så skal vi kverne den da. Kverne den. Sånn. For det er det jeg tenkte på vi skulle ha bruke.
Der. Jo, men jeg vet ikke hvor jeg har den. Så. Vi får sette av denne her da, så får vi ta oss og kjøre rundt, og så får vi se om vi finner harva våres. Jeg vet ikke hvor jeg har gjort den. Står... du har nesten sandkassa! Står den nedpå her, eller? Ja, jeg har den nedpå her, jeg ser nå. Det var godt. Stopp, stopp. Sånn. Jeg har visst ikke rødda ordentlig. Det har jeg ikke. Så da får vi komme oss tilbake igjen. Det blir litt sånn virvar innimellom. Nei, da blir det jo mens jeg sitter her og kakler med dere nå, så har jeg også sittet og tenkt litt på hvem map vi skal, som jeg skal bruke på direkte sendingen som skal gå senere i dag. Det kommer til å bli fra her. Så da blir det ekstra episode på denne i dag. Og det er... ja. Sånn.
Og den er sledda her, den er så grei, for den er på 9 meter. Og det samme er også Hodgson. Det er såmaskin. Slipper noen innstillinger, for da har den den traktoren der til det bruket. Da er det bare å huke den ene og på med den andre, og så er det bare å dure på. Pløyinga er det tar tid. Så da er det liksom, når den er ferdig da med å pløye, så er det deilig å kunne da bare sette seg inn i en traktor med en 9 meter brei, for eksempel slødde. Og så er å gjøre og slødde jordet, det går, og det går raskt. Her er det ikke noe sånn offset som dere ser og sånn.
Og så har alt med effektiviteten og har med rytmen man får i det man driver med òg, faktisk. Ja. Nei, i går blei det noen turfilmer jeg fikk lagt ut, da. Nå har jeg jo Jeg har drevet på mye før YouTube-kanalen min blei også som gamingkanal, så var jo den hovedsakelig tiltenkt også, hvor jeg la ut da filmer og sånn ifra dashbordkamera. Og nå har jeg hatt et dashbordkamera som har Eller har det ennå. Det er litt ute og sykler i forhold til kapasiteten på batteri, da kameraet er snart 5 år gammel, begynner å nærme seg 5 år gammel. Og så opptaka blei jo deretter òg, da. Samt at jeg faktisk fikk Plutselig så slutta de redigeringsprogramma jeg brukte, å virke. Det blei jo mye styr, så jeg mista litt puffen og piffen og litt sånne ting. Så da blei det bare hovedsakelig kun bare gamingrelaterte ting som blei lagt ut på den kanalen min. Så kom jeg over to andre redigeringsprogrammer som jeg testa ut litt, hist og pist. Og i går så
prøvde jeg da for første gang det programmet ordentlig med å lage og sette sammen en film og med musikk og alt, og det blei vellykka. Jeg blei veldig overraska over hvor greit det programmet Så nå kommer det til å bli variasjoner på kanalen min igjen. Det er jo dette her som blir hovedrolla, da. Det er jo dette som blir. Nå ser vi at det er ikke mange taka igjen nå, så er vi ferdig med dette jordet her. Nei, rett traktor og rett utstyr og traktor til utstyret, det er mye å si. Så bruker jeg veldig mye 15 km, som dere ser. Også 9 mil. Det er jo det samme som 9 miles. Så jeg syns det er en veldig passe arbeidshastighet. Og nå som vi har da den muligheten som vi har med den moden som ligger i modhuben inne i spillet, så har jo anledning nå da til å aktivisere den moden. Og da kan du jo stille ha, da kan du tune traktoren din ifra menyen din før når du skal kjøpe traktoren. Og sånn. Og utstyret og redskap som vi bruker, da kan vi jo da stille arbeidshastigheten. Og da er det bare å Når du da har sånn som jeg, da, som setter veldig pris på å bruke 15, er det 15, ja, da bruker jeg 15. Og hvis det minste da på et utstyr som da har en arbeidshastighet på si 30, da, og det minste er på 23, ja vel, da får jeg bare sette av på 23, da. Nå er ikke jeg sikker på hva det blir i miles, men jeg veit ut ifra de tinga jeg har sett på YouTube, så er det mye av utstyret vi bruker, som har da oppimot 30 km arbeidshastighet, har det samme også i virkeligheten. Og da har man jo cruisekontroll som man kan bruke til å justere også ønska arbeidshastighet med. Å, stopp! Det går litt Sånn. Nå er det bare å renne igjen, og så er vi ferdig.
Så da er vi faktisk på den timen vi har brukt nå. Så har det vært å gjøre oss ferdig med pløyinga, og det tok jo en vel 40 minutter. Og så de siste minuttene her igjen nå da, så ops. Da har det jo vært Her har vi et jorde som er modent, gitt. Så har jo vi harva. Så i morgen, så er det seinere i dag, når vi skal ha ekstrasending via det nye nettverket, bredbåndet jeg får, så da tar vi og sår det jordet der, tenker jeg. Har vi vekt på den traktoren? Ja. Sånn. Oi, der lagga det. Jordet der er så dumt. Men nå bare parkerer vi bare her, vi. Skal jeg gå inn en tur, jeg. Skal jeg en tur på PC-en min? Sånn. Nei, men da ses vi seinere i dag på direkte vent litt nå. På Tullebukk.
på direktesending som er ekstrasending direkte fra YouTube med breibåndet som jeg får seinere. Så da ses vi om noen timer. Så jeg sier bare tusen hjertens takk for meg i dag til nå. Så ha det bra. Håper dere koser dere.